Hei igjen, og takk for sist. Nå er det video 3 om lån og sparing. Og her skal jeg vise en nedbetalingsplan for lån. Her er et par nye ord siden sist. Det er avdrag og terminbeløp. Det skal jeg forklare ganske grundig underveis i videoen. Ellers er de ordene som blir brukt ting du kjenner fra før. Altså rente, rentefot og så videre. Her er situasjonen altså, oppgåva. Jørgen vil låne 3 millioner kroner med banken for å kjøpe nytt hus. Rentefoten er 1,8%, og lånet skal betales ned over 30 år. 30 terminer, og hver termin er på ett år. Så det blir 30 år. Lag en nedbetalingsplan for Jørgen sitt lån. Og før jeg går noe videre, så må jeg presisere at her er det snakk om et serielån. Det er i motsetning til noe som heter annuitetslån, og forskjellen på de to, det skal jeg forklare nærmere senere. Men alt som skjer her i den nedbetalingsplanen her, er altså snakk om et serielån. Ja, det er litt arbeid, men la oss begynne på en ende. Akkurat som i forrige video, når du skal beregne renteutvikling og sånn. Sett opp den informasjonen du har, ryddig og oversiktlig. Det har jeg gjort her. 3 millioner var lånebeløpet. Rentefoten 1,8%. Antall terminer, det var 30. Avdrag her, det var det et av de nye ordene. Avdrag, det er en klump av lånesummen som du betaler inn. Jeg skal vise det med en liten elegant tegning i Paint. Da er vi tilbake til den fine tegningen min i Paint med rente, som du kanskje kjenner igjen fra forrige video. I stedet kalt er det saldo, det her nå er det lånebeløp, men prinsippet er akkurat det samme. Den store lyseblå her, det er de pengene du har lånt. Rentene, de baller på seg utenpå her, legger seg som en liten klump utenpå. Rente første året. Avdrag, det er den biten av selve lånebeløpet du betaler inn. Altså du betaler en klump av lånebeløpet, og i tillegg må du betale rentene. Hvis ikke, så vil dette her balle på seg og vekse, og det blir mer enn utgangspunktet. Og da mister du helt kontrollen, og så hamner du på luksusfellen på 3v3, og så er alt bare krise. Så du må betale inn både de rentene som baller seg oppå, og i tillegg avdrag. Og avdrag er en del av selve lånesummen. Så her, hvis jeg klarer å merke denne her klumpen her med penger, som da består av både rente og avdrag. Sånn. Og så tar den vekk. Da har jeg betalt inn både rente og avdrag, og det er det som til sammen heter terminbeløp. Altså rente og avdrag til sammen blir terminbeløp. Det har jeg betalt inn nå. Og nå ser du at lånebeløpet det er mindre enn det var. Så da vil det nå legge seg på litt mindre rente enn i første runde. Så det er måten å betale ned et lån på. Du må betale både rentene og samtidig en del av lånet, altså avdrag. Totalt et terminbeløp. Så her er altså avdraget på 100 000 kroner. Det er enkelt og greit fordi det er 3 millioner. Skal fordeles på 30 år. Da er det å ta lånebeløpet og dele på de 30. Så blir det 100 000 i året. Så skal vi begynne å sette opp dette her. Da er det overskriften. Da har jeg fått på overskriftene på denne nedbetalingsplanen min her. Det er 5 forskjellige, så det er 5 kolonner her. Og det kan se litt mye ut nå sånn i starten, men det gir mening etter hvert. Termin, det er bare år 1, år 2 og så videre. Det kan også like godt bare putte inn. Da forlenger jeg den tallrekken helt ned til 30, var det vel? Sånn,
restlån, det som igjen av lånet år for år. Da starter vi med 3 millioner, det er det vi starter med. Rentene, det er det rente i kroner, ja. Det er nå dette her restlånet vi skal regne av, og så er det gange med rentefoten. Og her må jeg da, som dere forhåpentligvis fikk med dere i forrige video, gjøre akkurat det samme. Men jeg skal kopiere formelen nedover, så må jeg låse denne cella her oppe med rentefoten. Slik. For at det skal funke når jeg kopierer formelen nedover. Avdrag. Den er ganske enkel. Den er 100 000 i året. Så den kan jeg bare... Skal vi se nå. Det er ikke bra. Men jeg kan låse den med. Sånn. Og så kan jeg kopiere. Det må være 100 000 i avdrag hvert år. Terminbeløp, som jeg forklarte med min elegante lille tegning i Paint. Det er rentene som bygger seg oppå. Og avdraget til sammen. Så det er bare å plusse opp de to. 54 000 i rente, 100 000 i avdrag, blir 154 000 terminbeløp. Det er rekninger du får i posten, for å si det litt forenklet. Det er ganske stor rekning da, men det går an å dele opp i smådeler. Da må vi se på restlånet. Restlån, det er resten av lånet, det som står igjen etter at du har betalt noe av det. Og her er det mange ser feil, så det er viktig å holde tunga beint i munnen. Det blir nå det lånet som du startet med året før, og så trekke fra avdraget. Du må ikke trekke fra terminbeløpet eller rentene, for rentene har nå bygd seg oppå. Så hvis du trekker fra rentene, da går du opp i opp, så det blir feil rett og slett. Det er avdraget som er en del av selve lånesummen. Og selve lånebeløpet som du trekker. Så her må du trekke fra avdraget. Sånn. 2.900.000 er det igjen da. Da bør du gå an og kopiere formelen der nedover. Da ser du at andre året så blir det, siden lånebeløpet er litt mindre, så blir det litt mindre rente med. Og terminbeløpet, så kopierer du den formelen nedover, så blir det litt mindre. Så for hvert år blir rekningen litt mindre. Da gjenstår det bare å kopiere alle disse formlene her nedover. Og det gjengene gjør alle på en gang. Jeg bare merker alle disse her. Kopierer nedover sånn. Helt ned til år 30. Og der. Var vi ferdig. Så når du først har skrevet inn de rette formlene og brukt formlene riktig, da er det ikke så enormt mye arbeid. Det var ikke mange minutter jeg brukte på dette her. Så da bør du nå... Her, hvis jeg kopierer en gang til da, restlån etter det 30. året, det er null. Da er det nedbetalt. Så gjeng den helt til slutt nå, hvis du vil vite hvor mye terminbeløpet har vært på totalt, for eksempel, så er det nå bare å summere opp. Må oss bare... Summerer opp alle terminbeløpet, sånn. Da ender det på 3.837.000. Så da lånte han Jørgen 3 millioner, og så har han betalt tilbake nesten 4. Sånn er det å kjøpe nytt hus. Da, for å se denne videoen her, så mange ganger du trenger, leter den frem igjen, så mange ganger du trenger, for dine type oppgave her er vesentlig å kunne. Det er helt standardoppgave på, i alle fall på 10. trinn og videre med. Så lykke til med det.